kovarians, side 160. Og det dreier seg om det dreier seg om, vi sa i forrige time at vi avgjorde om X og Y var uavhengige eller om de ikke var det. Men der kunne vi egentlig bare svare ja og nei på spørsmålet. Vi sa ikke noe i hvor stor grad de er avhengige av hverandre og på hvilken måte. Det gjorde vi ikke, men det skal vi nå introdusere en ny størrelse som sier noe av hvor avhengig X og Y er av hverandre. Er de avhengige av hverandre i stor grad? Eller er de avhengige av hverandre i liten grad? Og det dreier seg om kovarians. Og jeg vil definere nå kovarians mellom X og Y. Det er en definisjon. Og den er, det er bare en definisjon, og da kan du egentlig bare skrive ned rett med en gang, for det at det er, en definisjon har ikke en forutsetning som regel. Da, litt forenklet sagt, da går det bare rett på sak. Og kovariansen mellom to verdier, det er litt kompliserte uttrykket her. Og der kov står for kovariansen, og det skrives med C, for det er engelsk notasjon. Og det er kovariansen mellom disse to stokastiske variabler. Så dette her er en størrelse som gjelder i den stokastiske variabelverden. For vi hadde tre typer objekt. Hvis vi tar det bare muntlig nå, hvilke tre typer objekt var det vi har lært om her i kurset? Objekt nummer 1 var observasjoner, objekt 2 var mengde, og det tredje og siste var stokastiske variabler. Så dette her er i den tredje verden, stokastiske variabler. Og det er en størrelse, så si noe i hvilken grad er X og Y koblet til hverandre. Hvor sterkt avhengig er de av hverandre? Og nå skal dere få slippe å slå opp på den siden som I gjør i kompendiet. Nå skal jeg gjøre det for dere. Men det her har vi lært om før, og det kan hende at noen av dere blir skuffet over at vi nå begynner på en måte å repetere. Den empiriske variansen hadde vi definert på side 45 i kapittel 1. Den empiriske variansen, nei, empiriske kovariansen, den var gitt ved dette uttrykket, altså når vi snakker om observasjoner, så betyr det avstanden du er fra snittet. Altså hvis du er veldig langt fra snittet, så er det store variasjoner. Og da tar vi produktet mellom avstand, eller variasjon til X, gange variasjon til Y. Og hvis de varierer veldig mye i forhold til hverandre, så sier den, hvis den ene varierer veldig mye, og så, hvis X varierer veldig mye, og samtidig Y'en veldig mye, da blir også denne størrelsen stor. Eller sagt på en annen måte, hvis x-en varierer lite, og y-en varierer lite, så blir også den sxy liten. Så det her er et mål på i hvor stor grad x og y er avhengige av hverandre. Det skal det. Det var et bra poeng. Her skal det stå e av y. Det har du helt rett i. Takk. Supert. Så la oss se på analogien. Det her på tavla, det er i observasjonsverden, og da snakker vi om gjennomsnitt. Empirisk gjennomsnitt, sånn som alle kjenner til fra før. Men i X-verden, altså i stokastisk verden, da snakker vi ikke om gjennomsnitt. Da snakker vi deretter om hva for noe i stedet for gjennomsnitt. Forventning, ja. Så i stedet for den X-bar der, så har vi nå forventning av X. Og i stedet for den Y-bar her,
som er gjennomsnitten av y, så har vi her forventninger av y. Og så tar vi forventning av hele det igjen. Så ser du at her er forventning, der er forventning, og der er forventning. Så dette her er en forventning av avviket til x og avviket av y. Så hvis vi ser på det her som x avvik, og da mener jeg avviket i forhold til forventningsverdien, det er det jeg mener med det her. Avviket i forhold til forventningsverdien. Og hvis vi kaller det her for det her, jeg kaller det store x-a da, kan vi gjøre her nå. Og det her for y-avviket, da kan vi skrive det her på norsk at det er forventning av x-avvik multiplisert med y-avvik. Og jeg tror jeg har lyst til å gå direkte på et eksempel og fortsette på det eksempelet om aksjer. Og det fortsetter vi med på side 161. Og så bare regner vi ut den her, for det blir så veldig teoretisk dette, at det blir mye bedre å gå på et eksempel. Så la oss regne ut da kovariansen for x og y. La oss forstå hva som står bak den formelen her. Dette her er en forventning. Så da må vi bruke forventningsformelen da. Og det er forventning av hvor mange variabler her totalt? Det er to, ja. Og da er det en todimensjonal forventning, og da er det en dobbeltsum. Og så, når det er en dobbeltsum, så må det alltid stå en vekting. Og skal det stå en endimensjonal vekting her, eller en todimensjonal vekting? Todimensjonal, så det kan vi alltid skrive om. P av xi og P av yj. Så so far, so good. Og det vi har sagt da, at når vi har forventning av noe, når vi har forventning av noe, så er det dette noe som skal stå inne her. Uansett hva dette noe er. Så hvis det står forventning om x i andre, så skal det stå x i andre her. Hvis det står forventning om x i femte, så skal det stå x i femte her. Men hvis det står forventning av avviket til x og avviket til y, så skal det stå avviket av x og avviket av y her. Så det som står innenfor 1, det skal puttes inn her. Men la oss gjøre det da. Da er den der, og da blir det xi, for da her er stokastiske variabelen, det er store bokstaver, men da er det verdien som skal stå her, altså den lille. Minus i av x, gange, yi minus i av y, og i av y er bare et tall, gange, og så kommer det vektinga. Så la oss bare repetere det her med forventning. Hvis dere tar forventning av noe, uansett hvor stort dette noe dyret er, så skal dette noe inn hit, uansett. Eneste forskjellen er at i stedet for store bokstaver, så er det små. Og vektinga, den er der alltid,
Og da bare spørsmålet hvor mange dimensjoner vi har. Og da er det her en dobbeltsum igjen. Og hvor mange ledd vi får totalt da? 6, ja, for det er det vi hadde. Så la oss prøve med den første. Da kan vi gå tilbake til tabellen vår og se. Det kan jeg gjøre for dere, så dere slipper. Det var på side 158, tror jeg. Der. Skal vi se. Sånn. La oss ta den første, aller første verdien. Hva den første x-verdien er? 70 minus forventningsverdien av x, og den regner vi ut, det er noe som husker inn i hodet. 100 kroner. Bra. Gange. Så tar vi y-en, og hvilken, kan vi ta den første y-verdien, og det er 80.000. Minus, hva er forventningen til y-en, noe som husker det i hodet? 100.000 gange. Og hvilken vekt har dette uttrykket? 70 kroner og 80.000 aksjer. Det har vekta en tolvtedel. Pluss. Skal vi ta neste? Neste er 100 kroner. Da tar vi 100 minus 100 kroner minus e av x, og jeg skal huske e av x heve. Det er fortsatt 100. Det er det samme hele tiden. Gange. Og så tar vi e av y, og tar vi den første, altså 80.000 minus forventning av y, og den er jo 100.000 hele tiden. Og hva er vekta der? En sjettedel, ja. Og så fortsetter vi sånn. Men det her er litt arbeidsomt, og det her kalkisen, eller enda bedre Excel, kommer inn i bildet og gjør jobben for oss. Men det som skjer behind the scenes, det er dette. Bak kulissene så er dette som skjer. Det er dette Excel gjør for oss, blant annet. Og da kan vi sette inn her, og så får vi det som står på side 100 og... Ja, hva er det? 161. Kan vi slå opp det her litt? Her har jeg satt inn alle tallene nedover. Satt inn alle tall, og får minus 200.000. Er lik minus 200.000. Hva betyr dette? At kovariansen er minus 200.000. Hva det betyr? Er det en sterk eller svak korrelasjon, er det en sterk eller svak sammenheng mellom x og y? Ok, svak i forhold til hva? Ja, så det at det her er, det er helt riktig. Kovariansen sier det, i hvor stor grad er x og y avhengig av hverandre, og er de sterk avhengig eller svagt avhengig? Og 200.000, er det sterkt eller svagt? Jeg har ingen anelse. Hva er det? Husker dere problemet med SXY tidligere? La oss se hva vi gjorde. Jeg kan slå opp for dere så dere slipper. Dere kan bare være på den siden. Men det vi gjorde her da, det var det at... Husker dere den der traileroppgaven som stod i kø og ventet? Vogntog som stod og ventet på, i kø, og hvor lang tid det tok før det ble ekspedert og tømt lasset? Det var litt sånn logistikkoppgave. Og da fant vi ut det, at
at SX I den tilsvarende empiriske kovariansen, altså med den analoge størrelsen, den var 90,8, og da spurte vi spørsmålet SXY en stor eller forhold til noe? Stor eller liten I forhold til hva? Jo, vi må sammenligne med noe som naturlig å sammenligne med. Og det som var den tiden naturlig å sammenligne med, det var bare variansen SX. Og derfor så definerte vi oss en korrelasjonskoeffisient, RXY, som vi kalte det der, og delte på noe. Og da delte vi på variansen til en ene, delt på standardavviket til en ene, delt på standardavviket til en andre. Og den der hadde noen andre egenskaper, nemlig at den R-en var det vi kaller normalisert. Altså han hadde noen begrenset verdier, og I dette tilfellet så lå den mellom minus 1 og 1. Er dere som husker tolkningen av R-en der, hvis R-en var 0, hva det betydde I forhold til X og Y? Hvis vi ser på oppgaven her, for eksempel, her hadde vi noen tolkninger av noen R, X og Y. Hvis vi ser på den øverste, for eksempel, den her, her ser vi sammenhengen mellom X og Y, og det at den minus 0,90, hva det betyr? Hva som negativt? Ja, men vi må være mye mer presist, for bare å si ordet negativt ikke noe her. Vi nødt til å si mye mer presist at sammenhengen mellom X og Y negativ I den forstand at når X øker, så går Y nedover. Altså når den ene øker, så blir den andre mindre. Det betyr negativt. Når den ene observasjonen her da, blir større, så blir den andre mindre. Altså den går I motsatt retning. Men her da, derimot, nederst til høyre her, den eneren der, hva kan vi si der? Når x-en øker, hva skjer med y-en da? Ja, da øker den. Så det når x-en øker, så øker også y-en. Og da det positiv korrelasjon. Og vi ser også at de ligger akkurat på en linje her, ikke sant? Akkurat på en linje, så det en korrelasjon akkurat 1. Så RXY, det et mål på I hvor stor grad de ligger på en rett linje. Så ligger de på en perfekt rett linje, så korrelasjon 1. Den 0,90 da, den ligger ikke helt på en perfekt linje, men nesten 90%. Hvis vi ser på den her da, øverste høyre, hva synes dere om den? Den da? Det ingen sammenheng mellom X og Y der. Det bare, ja, kaos skal jeg til å si, men det bare ingen sammenheng. De lever helt sin uavhengige liv, og da R-en lik null. Så det vi gjorde da, det lure tingen at vi må sammenligne noe som hensiktsmessig å sammenligne med. Og da får vi en ny størrelse RXY som mellom 0 og 1, og som sier noe I hvor stor grad X og Y linjært avhengig av hverandre. Altså det et mål på hvor nærme du I rett linje. Hadde ikke vi en øving om det der, øvingsoppgave om det her, da, I øving, hva det var, 1 eller 2? Var det øving 1? Eller kanskje, jeg tror det var øving 2. Ja, men det var en annen jeg var på jakt etter da, jeg tror den ligger her. Ja, la oss se på en øving vi hadde tidligere, øving 2. Her det jo den nederste høyre der. Denne. Her ser vi X og Y. Her jo et godt, fint system på X og Y. De ikke kaotisk. Og hvorfor X og Y lik null her da? For det jo ikke kaotisk her. Det jo et veldig godt system. Det jo sånn, ja, sad face-lignende skrev. Hvorfor denne X og Y lik null? Det jo et system.
RXY et mål på i hvor stor grad X og Y ligger på en linje. Et mål på linjær avhengighet. Og her ligger de ikke på noen rett linje. Det er ingen rett linje dette her. Så i hvor stor grad det er linjær linje, ja, det er null rett linje der nå. Og det er grunnen til at denne der er lik null. Så det behøver ikke være kaos for at det skal være lik null. Det kan være et system, men et annet system enn en rett linje. Og da må vi ha en annen størrelse enn en R-størrelse for å beskrive det. Det kunne vi ha definert, men det blir komplisert, og det er ikke så veldig ofte vi kommer borti. Og dette er nøyaktig samme størrelsen, bare at i stedet for å snakke om observasjoner, for det her er den R-en, så den RXY, den stammer fra kapittel 1 i forbindelse med observasjoner, men vi har samme størrelsen i XY-verden, i stokastiske variabelverden, og den analoge størrelsen til denne, det er kovarians. Eller analoge størrelsen til SXY, mener jeg, er det her. Og da må vi normalisere den her på samme måte. Så dersom vi normaliserer den her, for det minus 200 000 sier meg ingenting. Men hvis jeg deler på standardavviket til denne, delt på standardavviket til den, da får jeg en tilsvarende størrelse som lever sitt liv mellom 0 og 1. Slik at hvis vi går helt nederst på side 164, nederst på side 164, så tar vi nå og definerer oss den tilsvarende her, nå skriver det bare opp her, er lik SXY delt på SX ganger SY. Skriver vi opp det samme her da, som er rho av x og y er lik, ikke sxy som det her, men da er det kovariansen mellom x og y, delt på, og dette her var ikke S i andre, men det var SX og standardavviket. Og er det noen som husker sammenhengen mellom standardavvik og varians? Generelle sammenhengen. Standardavvik er lik standardavvik eller kvadratrot av varians. Og det her er varians, standardavvik. SX er lik kvadratrot av SX i andre. Så det er standardavviket som skal stå ned i kjelleren. Altså kvadratrot av varians. Så kvadratrot av variansen til den ene, X, gange kvadratrot av variansen til den andre, Y. Denne standard, denne her kovariant, altså den her kalles korrelasjonskoeffisienten. Denne korrelasjonskoeffisienten her, KOF, den har følgende egenskaper i helt i analogi med sin lillebror fra kapittel 1. Nemlig at den må ligge mellom 0 og 1. B. Hvis rho er lik 0,
Da er det ingen linjær sammenheng mellom X og Y, men det kan være andre typer sammenhenger. For eksempel en sædfeis-sammenheng mellom X og Y. Kan godt hende. Men det er ingen rett linjesammenheng mellom X og Y. Ingen korrelasjon mellom X og Y. C, rho er lik minus 1. Da er det negativ rettlinjesammenheng. Jeg kan skrive det litt annerledes enn det jeg gjorde i kompendiet. For da skriver jeg det sånn i anførselstegn. Og med det så mener jeg at det er litt sånn mer upresist formulert, men litt mer sånn at vi forstår det. Og det at det er minus 1, hva dere ville skrive her med egne ord da, hvis dere skulle ha kommet på noe? Rho er lik minus 1. Hva skal vi skrive her, foreslår dere? Ja, sterkt negativ. Det er det som står i kompendiet, ja. Men hvis vi skal finne på noen egne ord, formulere det slik som vi så i den verden her, for det er en tilsvarende verden her. Hvis roen er minus 1, hva kan vi da si om X og Y? Jeg vil si negativ linjesammenheng mellom X og Y. Negativ rett linjesammenheng. Jeg vil skrive negativ rett linjesammenheng mellom X og Y. Poeng til slutt, det er litt upresist sagt da. Det er mer presist på en måte det som står i boka da, at store Y-verdier er assosiert med små X-verdier omvendt. Men det her betyr i praksis, hvis vi kaller en spade for en spade, det er negativ rettlinje sammenheng, og rho lik pluss 1 da. Rho lik pluss 1. Positiv rettlinjesammenheng. Så da kan dere få lov å skrive det her selv, for jeg har ikke plass på tavla. Så bare skriv det her under i et fjerde punkt. Positiv rettlinjesammenheng mellom X og Y. Er det noen som husker om denne karen her i enerverden, om den hadde noen dimensjon, altså den her avhengig av kroner, øre, lengde, tid, kilometer, har den her noen benevning, den RXY? Nei. Det var det som var fordelen med den her, at den her har ingen benevning, uavhengig av om vi bruker dollar eller kroner eller sekund eller år. Dette er bare et tall som alltid ligger mellom 0 og 1. Nei, minus 1 og 1. Altid. Akkurat samme med storebroren, skal jeg til å si, i den andre stokastiske variabelverden. Akkurat samme. Denne har heller ingen benevning. Så jeg vil skrive det her, A, B, C, D, det var positiv. Og så E-kommentaren, det er ro, har ingen benevning. Det betyr at den her vil være det samme tallet, uansett om den regnes ut i dollar, eller kroner, eller euro. Så vil den være den samme. Men da har jeg lyst til å gå tilbake igjen til det eksempelet her, for det var det vi sa. Vi spurte jo spørsmålet, hva betyr minus 200 000, er det lite eller mye? Ja, men vi greier ikke å svare på det. Men hvis jeg regner ut tilsvarende roen, så la oss prøve på det. Skal vi se, hvor kan jeg viske hen da? Vi prøver å viske her i.
Hvis vi regner en tilsvarende ro, en også har hørt om den der pelingne symbolet der, det er et gresk symbol som heter ro. En også har hørt om det før. Så vi kan skrive det her, gresk symbol, R-H-O. Ro kalles den der pelingnes saken. Ro. Et gresk symbol. La oss regne ut det nå. For vår aksjeeksempel. Så la oss regne ut det som står på side 167. Side 167, så prøver vi. Ro av x og y er lik. Så tar vi først formel. Definisjonen er kovariansen til x og y delt på variansen til x delt på variansen til y. Og kovariansen, den har vi regnet ut, og den var minus 200.000. Mindre 200.000, og så deler vi på variansen. Den kan vi finne ut, for eksempel vi på Excel. Det litt regning, men det bruker vi Excel til, og Excel sier at variansen 600, og da skal vi ta kvadratrot av det. Og så finner vi variansen til y, og den 20.000 i andre. Så setter vi inn bare de tallene og regner ut, og får minus 0,41. Det her sa oss veldig lite. Minus 200.000. Lite eller stort i forhold til hva? Jo, i forhold til hva som er naturlig å sammenligne med. Og hva er det som er naturlig å sammenligne med? Jo, standardavviket til x og standardavviket til y. Og når vi gjør det, så får vi at sammenhengen mellom x og y er minus 0,41. Og hva det betyr? Etter annet sånt har jeg ville skrevet at de til en viss grad er linjært korrelerte. Så dette her er et mål på hvor stor grad de er nærme hverandre på en rett linje. Og 41%, altså det er ikke ekstremt dette her. 98 er ekstremt, da er det veldig nære i rett linje. 99 er jo veldig nære. Men 41, da kan vi si noe kvantitativt. Om hvor nære de er. Minus 200.000, det sier meg ingenting. Jeg må sammenligne med noe for å si om det her er et stort tall eller et lite tall. Jo, når vi sammenligner med det som er fornuftig å sammenligne med, så gjør vi akkurat det samme som vi gjorde i kapittel 1. Deler på standardavviket, som er den parameteren som er naturlig å sammenligne med. Standardavviket, kovariansen må sammenlignes med standardavviket, da ser vi om den her er stor eller liten. Altså om sammenhengen mellom x og y er sterk eller svak. Og da får vi her 0,41, som er knapt nok midt på treet.
Men da har vi sagt noe presist i hvert fall. Så er det noen kommentarer vi har her nå som jeg er litt usikker på om hvor stort nummer vi skal gjøre ut av. Men det som står på side 165, det er viktig. Så hvis jeg slår opp på side 165, det må vi ha, det har jeg lyst til at vi skal huske på. Og det som står på side 165 er da at på lik linje med korrelasjonskoeffisienten som vi lærte om i kapittel 1, så er også denne mellom minus 1 og 1. Den kan være 0. Det er fullt mulig. Men det behøver ikke bety kaos. Det kan være et system, men et annet system enn et lineært system mellom x og y. Så ser vi det at hvis den er 0, da sier vi at de er ukorrelerte. At de er lineært ukorrelerte. De er overhovedet ikke på en rett linje. Det kan godt være et system på det, men det er i hvert fall ikke et rett linjesystem. For dette er et mål på i hvor stor grad de ligger på en rett linje. Ligger de veldig nære en rett linje, eller er det ikke snakk om en rett linje heller tatt? Hvis det er ekstremverdien minus 1, som er det mest ekstreme vi kan ha, da gikk de akkurat på en rett linje, på en sånn måte at den rette linja i x- og y-rommet er negativ. Og det er derfor jeg sier sånn at det er en språkbruk igjen her. Det her er litt viktig. Hvis du har x her og y her, og så går det nedover sånn. Så her har jeg en veldig liten x. Kjøper dere det at hvis vi er helt der inne, så er x-en veldig liten. Er dere enige i det? Den tilsvarende verdien der, den ligger ganske høyt oppe. Så denne er stor y-verdi, kan vi si. For her er y-en ganske høyt oppe. Det er derfor vi sier det at når det er en negativ sammenheng, så er en liten x assosiert med en stor y. Så det er dette som er bakgrunnen for den kommentaren som står i kompendiet. Altså når x-en er liten, så må den andre være stor i det tilfellet når vi går nedover. Og la oss prøve på det samme når vi går oppover da. La oss si noe sånt. Her er det positiv, og så x her, og så y der. Og la oss igjen da, se på det her. La oss si at x'en er der, da er x'en liten. Hva er den tilsvarende y'en da? Liten. Altså liten, liten. Så er det positivt, går oppover, så er det liten, liten. Mens er det negativt, så er det stor, liten. Økonomisk sett så er det. Det han sier da at økonomisk sett så er det snakk om tilbud og etterspørsel, og det behøver det ikke å være, men det kan være det. Det er helt riktig, men det kan være alt mulig rart. X og Y er det vi bestemmer oss for. Men økonomisk sett så kan det i mange tilfeller være tilbud og etterspørsel. Det er helt riktig. Og hva, la oss si da, la oss prøve å tenke oss litt om akkurat på det, for det var et godt poeng. La oss prøve. La oss si at vi har etterspørsel her. Det er etterspørsel av for eksempel iPhone 5 da, eller iPhone 6, og så kaller vi X her, det er antall vi selger i løpet av en dag, for eksempel. Og så har vi prisen her, P. Og dette her er på en måte en forventet pris, hva markedet forventer at Apple kommer til å prise seg, og da tilhørende hvor mange solgte Apple iPhone, de selger det i løpet av en uke, i løpet av en dag eller et eller annet. Hvordan tror dere denne sammenhengen vil være? Vil den være positiv, eller vil den sammenhengen være negativ? Hvis vi tenker da, her er iPhone veldig billig, men hvis prisen er her, så er prisen veldig stor og høy. Hva vil jeg ha å si for etterspørsel? Ja, jo billigere den er, jo mer selger vi. Så
når den ene er stor, hva kan vi da si om den andre? Liten. Og da må det være nedover. Så det betyr at hvis vi, la oss si at prisen er her da, bare for å si et tall, la oss si at det er $100. Ja, og så plutselig en dag, og da selger vi, la oss si 500 telefoner per dag. La oss bare si det. Nei, og så bestemmer Apple seg at nei, vi halverer prisen. Da kan det være, og hvis vi halverer prisen til $500, jo, da selger vi 1200 mobiltelefoner per dag, altså mye mer. Så går prisen nedover, så går etterspørselen opp. Så her, hvis det her er snakk om, hvis det hadde vært stokastiske variabler, så er det her en negativ korrelasjon mellom X og Y. Eller P og X her da. Bra. Så det er det riktig som du sier, det her er en typisk situasjon i økonomisk verden, og en typisk situasjon i logistikkverden kan være sånn som vi så på i stad, hvor mange som er foran deg i kø, i forhold til hvor langt det tar før du blir ekspedert. Negativ korrelasjon, eller positiv korrelasjon. Eller kan det også være ingen korrelasjon. I neste time så blir jeg her sammen med Galina og hjelper dere med øving 3.